Slik skjærer du appelsinen til din appelsinsalat. Vask appelsinen nøye med vaskemiddel ettersom de ofte kraftig sprøytet, eller bruk økologiske appelsiner. Rasp skallet. Dette har vi I sausen til slutt, men tørk det gjerne og bruk ved en senere anledning. Skjær av toppen med en skarp kniv. Skjær også av bunnen slik at appelsinen står stødig. Skjær vekk skallet. Pass på at du får med alt det hvite, for det beiskt. Skjær ut filer mellom de hvite hinnene I appelsinen. Ha topping på appelsinsalaten. Sist av alt, ha sausen over salaten. Nyt din appelsinsalat. Velbekomme!